sånn at dere blir imponert over det. Men spillfølelsen, ja, spillfølelsen, den er til stede. Og det er jo det som er hele moroa her. Spillopplevelsen. Jo, da har vi vært på retrospillmessen. Ja. I dag har vi besøk i Sveinsvøl av Egil. Egil, du kan først presentere deg og fortelle litt om deg selv. Jeg heter Egil Jonsen og bor i Trondheim. Samler på Nes. Ja, komplett. Du er en av de største Nes-samlere i Norge. Jeg tror noe det. Ja. Utrolig mye kult du har. Og ikke bare karts, men du har også mye, mye sære... Ja, sånn utstyr og sånn. Utstyr og sånn, ja. Også komplette ting. Ja. Ja. Vi har vært på retrospillmessa. Ja. Vi har fått med oss litt gudstøff der. Ja. Vi er ferdig med retrospillmessa for i år. Ja. Så da kan vi jo dismantle the arm tag. Yes. Åh, jeg er ikke så sprek, jeg. Så jeg har tatt med litt verktøy, da. Åh, der. Ja. Ja, vi, eller retrospillmessa, er ferdig med oss i år. Vi er ikke helt ferdig med retrospillmessa. Nei. Inntrykk sånn totalt sett over to dager, Egil? Jeg synes det var kjempebra. Mm-hmm. Mye folk å se, og ja, hils på nye folk, og synes det var artig med YouTube-folk, tror jeg det jeg sa. Ja. Så... Synes det var veldig artig på After Hour. Ja, det var en høydare. Det var ganske artig. Ja. Det var jo en sånn 18 års pluss versjon av et panel. Ja. Hvor folk kunne stille spørsmål spillrelatert og ikke spillrelatert til kjente YouTube-personligheter. Som The Completionist. Game Chasers. Pat the Nest Punk. Dex the Swede, ja, og Brental Floss. Men... ikke er det, men vi må sjekke den opp på YouTube. Se hva han har for noe. Ja. Kanskje han får noen nye følgere. Completionist visste jeg heller ikke så mye om selv. Nei, han fikk jeg veldig godt inntrykk av. Jeg er også utrolig hyggelig fyr. Ja. Sammen med Game Chasers også snakket vi en del med. Og kule folk, altså. Ja. Rett og slett jordnære... Hadde tid til å prate med oss. Ja. Ja, det var en bra greie. Håper de kommer neste år også. Ja. Det var en del salgsboder og sånne ting. Ja. Hva synes du om standarden på de? Ja, veldig mye høye priser da. Litt sånn varierte stand. Mest sånn bob-bob-stand. Ja. På det meste. Litt under det du er vant med i forhold til å samle på selv. Jeg fant ikke så veldig mye på messa, ja da, bortsett fra noe jeg har lyst til å spille selv. Ja. Men du hadde gjort litt avtaler på forhånd. Det hadde jeg gjort. Så du plukket opp litt ting som du er fornøyd med. Ja, så ble det noen premier på konkurranser da. Ja, ja, det var jo konkurranser der. Ja. Du var med i to stykker. Tre, faktisk. Ja, en av den røyker jeg ut i. Ja, jeg også. Tetris Battle-konkurranse. Det var en veldig kul greie, da. Det var artig. Jeg har ikke sett den typen Tetris før. Ikke heller. Det var kjempemorsomt. Så var det Super Mario Speedrun. Ja. Og Battletoads Time Tunnel. Turbo Tunnel. Ja. Jeg sier Time Tunnel hver gang, og du sier Turbo Tunnel hver gang. Ja. Så jeg fortsetter da å si Turbo Tunnel, og så fortsetter du å si Time Tunnel. Turbo Tunnel. Sør nå, jeg fikk ikke rig på den. Det er Turbo Tunnel, folkens. Hvordan gikk konkurransen da? Ja, Super Mario Bros. Den konkurransen var jeg egentlig fornøyd med tredjeplass. Ja. Fordi han som vant, han var sykt god. Ja. Det er moro. Du hørte historier om henne? Jeg hørte noen rykter, kan ikke bekrefte det. Jeg hørte noen rykter om at han har vært med på flere konkurranser og blitt rangert høyt opp i verden. Ja. Så det er kult. Det er alltid greit å bli slått av folk som er bedre enn deg. Ja, nei, det var helt greit å tape mot han. Ja, det er bra. Du var også med i fjor. Ja, da ble jeg nummer to. Da ble du nummer to, ja. Og tredjeplass i år.
Ja. Ja. Det var jo med folk fra USA ja. I konkurransen. Nederland også. Nederland, ja. Det er kult. Begynner å bli internasjonal messe. Ja. Folk fra andre steder i verden. Det er kjempekult. Sier litt om standen på messa, da. Ja. Sånn sett hva de har fått til, og et rykte som tydeligvis går internasjonalt også, når folk begynner å ta turen. Ja, det er kjempeartig. Mm. Klart, nå er det sikkert noen YouTuber som dro opp litt interessen der også. Mm. The Completionist, han hadde vel vært den første turen hans internasjonalt. Ja, ja. Som han sa på, så på, han sa på den YouTube-videoen vi så på når vi spiste middag i sted. Ja, det fikk ikke jeg med meg Nei. Akkurat det, men det er jo artig. Ja. Han skulle til England. Ja, han skulle til England også senere i sommer. Ja. Mm. Nei, jeg likte han. Ja. Må jo følge med på mer. Har du lyst til å fortelle litt mer om konkurransene, Inger? Battletoads? Battletoads. Jeg er veldig skuffet. Ja. Jeg er tapt. Fortell litt om introen din. Kvalifiseringen. Ja, kvalifiseringen gikk jo kjempebra. Ja. Kontrollen var veldig bra på der. Fikk 11 minutter og 19 sekunder der. Mm-hmm. Det var jo langt foran nummer 2 og 3. Ja, personlig beste du har? 16 minutter og noe. Jeg husker ikke hvor mye, mange sekunder. Jeg tror det var det. Eller det var 15 minutter. Jeg husker ikke helt. Ja. Den ligger i hvert fall på YouTube. Under Megatron ECS. Megatron ECS. Det er bare å sjekke ut, folkens. Så abonner. Hva skjedde? Vi fikk en dårlig kontroll. Din legga som bare det. Ja. Det sa jo de andre nå. Ja. Han nederlenderen sa det. Han som vant. Han som kom på første, ja. Ja. Vi klarte ikke å komme et minutt en gang. Det er så dårlig. Ja. Og så han som ble nummer to da. Eller vi kom jo likt. Mm. Og så han 25 sekunder. Fra 11 minutter og så ned til 25 sekunder. Ja. Nei. Jeg var så skuffet. Ja, det skjønner jeg. Det er ikke noe gøy. Som sagt, det er ordentlig å tape skulle, mot folk skulle, som er bedre enn seg. Men, ja, selvfølgelig, som i Mario igjen. Det, ja. Det var greit. Ja. Men vi skulle ha fått testet kontrollene, vi som deltok ja. På forhånd. Ja. Jeg synes det var dårlig. Ja. Mm-hmm. Reagerte ikke hoppeknappen når Nei. Jeg skulle hoppe. Så når den endelig reagerte, så var det for sent. Ja. Det er ikke noe gøy da når man er vant til bra utstyr, og så på kvalifisering, mm. På finalen. Så ja. blir det en annen setting. Ja. Det er leit. Hvis det blir noe neste år da, mm. så håper jeg det blir bedre. Ja. Kunne jeg jo tatt. Eller kanskje at man får mulighet til å kjøre et sånt prøverace da. Prøveløp før man går inn i finalen. Så har man mulighet til å avdekke litt sånne ting da. Ja. Mm. Skal vi titte litt på det vi har plukket opp? Ja, hva skal vi se på først da? Du kan jo vise den kule premien du fikk i Mario først, eller? I Mario. Ja, den her da. Nøkkelring fra pappas perlor. Pappas perlor i Sverige. Old Man fra Zelda. Utrolig kule, altså, gjøre det der med perler. Det er jo ja. Helt rått. Og så den her da, fra pappas perlor også. Mario-figur. Mhm. Så den. Alarmklokke. Det blir ordentlig vekking. Det blir kjempebra. Blir kona fornøyd med litt ordentlig vekking om morgenen? Ja. resten av premiene? Ja. Jeg er ikke så... jeg er ikke så fornøyd. Nei, jeg skjønner det. Klistermerka, yes. Ja, så spiller han som jeg vant i fjor, da. Også i fjor. Et set til. Ja, et set til, ja. Rare ja. Replay og Gears of War. Ja. Rare Replay er jo den Battletoads-saken, ja. Da. Ja. Mange kule spill på den her. Ja. Anbefales. Den bør folk sjekke ut, hvertfall, hvis dere liker litt eldre spill.
Ja. Og det kan være en fin intro også for dere som er vant til å spille nyere ting. Ja. Og komme i gang og se hva vi holder på med på en nyere konsol. Ja. Mm. Og så kjøpte jeg noe fra SNDB. Hva er det for noe? Det er sånn svensk forumside. Ja. Skal vi samle det da? For å samle det. Ja. Da er det hovedsakelig NES, eller er det... Ja, det er alt av Nintendo. Ja. Så det er mest svenska der, da. Mhm. Anbefales å sjekke ut den tiden. Ja. Nå drikker ikke du så mye kaffe. Hva er det du skal bruke koppen til? Det blir Urge-kopp. Det blir Urge-kopp, ja. Bra. With carbs. Ja. Urge with carbs. Og så, ja, navnelopp da, suvernir fra samme. Ja. Fikk av den ene duden der. Kult, kult. Skal vi tikke litt på de andre tingene du har både kjøpt og plukket ja. Opp? Jeg kan ta det som jeg plukket opp før messa til fint ja. Da. Dette fant jeg jo på messa da. Bad Dudes vs. Dragon Ninja, Pal B, fransk versjon. Hva slags type spill er det? Det er sånn gå bortover spill, det er sånn slåss, beat them up. Ja. Det er veldig sånn tregt, synes jeg. Jeg synes det. Ja. Men er det et bra spill? Brukbart. Ja. Ikke bra, men brukbart. Brukbart. Ja. Men det er en oppgradering i forhold til det du hadde før? Eller har du det ikke fra før da? Jeg hadde Pal A. Du hadde Pal A, ja. Jeg kvittet meg med din, og her er Pal B. Mm. Så det er en oppgradering, da. Ja, på ja. Sånn sett så er det det. Ja. Og så kjøpte jeg noe som jeg tenkte å spille. Ikke samle på, men spill. Mm. Streets of Rage 1 og 2. På Sega Mega Drive. Mm. Det... Synes jeg er veldig kult. Hva slags type spill er det? Det er sånn beat'em up. Alle har sånn Final Fight og... Ja. Fra SNES. Det er bra spill. Det er kjempebra. Mhm. Det er midt i blinken til meg. Du spiller mye også. Jeg spiller du samler ikke bare. Nei. Jeg er både gamer og samler. Mhm. Ikke nye spill, nei. Nei. Hvor lenge har du samlet, Egil? Over 15 år. 15 år, ja. Du startet... Ja, jeg startet... Hvor gammel er du nå? 31? 32. 32, ja. Jeg startet mens jeg var på skolen og kjøpt sånn... Kjøpt spillene til kompisene. Ja. Til å starte med. Det var bare stort sett kassetter da. Mm. Så bare plutselig fant jeg ut at det hadde vært litt artig å ha deska nå. Ja. Se litt pyntelig ut. Kult. Så etter hvert så har jo stand blitt mer... Jeg har blitt litt mer kresen på stand opp igjennom tida. Ja. Når du ser liksom at du har en slitt den, så har du en fin den, så... Ja, de må bort. Kjøpt noen DVD-er? Ja. Måtte av det, vet du. Du må jo støtte dem som er her. Ja, kjempekult. Ja, tross alt rest over dammen. Ja. Helt fra USA. Game Chasers. 1, 2, 3. Mm. Signert. Det er kult. Det er jævlig kult. Det er kult. Og så... Pat the Nespunk. Signert. Det var det jeg fikk tak i på messa. Ja. Og så fikk tak i før messa, det var... Det er ting du plukket opp og hadde avtale på å ja, hente der nede. Ja, stemmer. Og den her da, bytte jeg til meg den og den, SN. Pene esker da. Ja, kjempebra stand. De er komplette. Ja. SN. Mm. SN er den... nordiske ja. Betegnelsen for hva som ble gitt ut av Nintendo-spill. Ja. Ja. Mm. Og så en annen pakke hentet Double Dragon 2
komplett. Og Aladdin. Ikke et av dine favorittspill? Nei. Det er ikke noe særlig bra. Men det er veldig ettertraktet. Ja, SN-versjonen er jo det. Mm. Det er jo litt artig at det er svensk, dansk og finsk tekst bakom eska. Ja. For det er jo også noen spill som er lagd med svensk tekst i spillene. Ja, nå står det 4 stykker, tror jeg. Ja. Det var F-15 Strike Eagle, Deja Vu, Shadow Gate og Maniac Mansion. Ja. Og så fant jeg den også. Eller ja, fikk med den også. Ja, Kirby's Adventure. Ja, komplett den. Og så Gargoyle's Quest 2. Ja. Det er også litt sjeldent. Ja, den er vanskelig å finne i flott stand, da. Ja. Altså, ikke så veldig sjeldent, men... Men i den kvaliteten, så er det ikke... Skal slite med å finne en fin, men skal du. Mm. Kult. Så det var det jeg tar med meg hjem. Ja. Så jeg er ganske fornøyd. Ja. Jeg fikk også tak i litt småtteri. Ja. Jeg... Fyller på med litt SN-karts, som jeg ikke hadde fra før. World Cup, Nintendo World Cup. Top Gun 2-åren. Ja. Second Mission. Og Hogan's Alley. Ja. Så der får jeg fylt på. Jeg går jo hovedsakelig etter karts da, det er litt mer økonomisk. Ja, ja. Ja, det er dyrt for SIB. Ja. Og... Der håper jeg jo å kunne ha en komplett SN-samling etter hvert på cards, men jeg tar tida til hjelp og tar et og et spill etter hva man kommer over. Og så plukket jeg opp litt Sega. King of Monsters. Ja. Og Fatal Fury. Dette er jo Neo Geo-titler. Så da måtte jeg ta det med. Ja. Siden jeg er havnet på Neo Geo kjøret. Ja, det er bra. Det er bra, altså. Ja, du fikk prøve litt her, for du har aldri spilt Neo Geo før. Nei, aldri. Det er så bra. Ja. Det er noe jeg må skaffe meg også, det er verdt. Vi spilte jo Fast Strike. Ja. Nei, det var bra, altså. Ja, soundtracket. Ja, vi satt og hørte på det i bilen på vei ned og opp. Den har gått noen timer i bilen ennå. Ja. Rolo, To the Rescue. Ja. Jeg har ikke peiling på hva det er, men det så litt morsomt ut på baksiden. Rolo? Ja. Så det kan jo... Ja, det ser jo ser artig ut. Det gjør det. Og siden jeg er den pruteren jeg er, da, så fikk jeg lurt med meg en James Bond, The Duel. Har jeg heller ikke noe peiling på hvordan det er i det hele tatt. Men jeg tenkte James Bond på Sega. Nintendo 64-versjonen James Bond er jo legendarisk. Jeg vet ikke at det eksisterte James Bond med Timothy Dalton på. Nei. Det blir kult å prøve. Jobber videre med Winter Olympics-samlingen min. Litt inspirert av Jørgen i Retrospill-museet. Ja, det er et veldig bra spill da. Ja, det er et fantastisk bra spill. Jeg har det på SNES, og jeg har det på Mega Drive. Ja, jeg har brukt mange timer på det når jeg var liten her da. Ja. Spilte det på Commodore. Ja. Det var utrolig kult. Inspirert av Egil, så måtte jeg ta med Streets of Rage. Ja. Det er eneren. Toeren var det bare en av på messa, tror jeg. Ja. Og den sitter du med. Ja. Så da får vi vente litt på den. Ja. Det mangler treeren, jeg. Treeren, den skal være vanskelig å få tak i. Ja. Og som den pruteren er, da, så greide jeg å få lurt med meg Muhammad Ali, Heavyweight Boxing. På samme dealen. I en Sega leieboks. Det har jeg heller ikke sett mye av. Leiebokser på Sega.
Jeg har sett litt Super Nintendo leiebokser og sånne ting. Men det blir morsomt å prøve. Ser litt ut sånn som Punch-Out på baksiden. Ja. Blir kult. Ja. Så hadde jeg gjort litt avtaler. Nei, jeg fikk gjort en deal til på messa. Neo Geo. Ja. Fikk jeg bundlet opp, så jeg fikk en hyggelig pris på begge to. Det er lært av Game Chasers. Bundlet opp. Ja. Og prute, så får man bedre dealer. Ja. Rett og slett. Ja. Det er... Hvor svær... Ja, de er kule, de eskene. Det er Fatal Fury. Ja. En sånn... fighter, rett og slett. To-player fighter som Neo Geo er utrolig kjent for, med King of Fighters-serien, Fatal Fury-serien, Samurai Showdown-serien. King of Fighters er jo en blanding av Fatal Fury og Samurai Showdown, hvor de har mikset litt characters og sånne ting, så startet King of Fighters-serien. Kul. Og da er det også et som heter Fighters History Dynamite. Ja. Veldig undervurdert Neo Geo-spill. Ja. Faktisk en av de bedre to-player-fighterne til Neo Geo. Kult. Veldig fornøyd med det. Ja. Så hadde jeg gjort en avtale med Christian Hagen før messa om å plukke opp Grand Theft Auto. Eneren. Den har jeg brukt mange timer på. Jeg har aldri spilt GTA før. Det er... Så da begynner jeg med eneren. Det er veldig bra, synes jeg. Det anbefales. Det må du prøve. Det gleder jeg meg til. Need for Speed Road Challenge. Spilte jeg masse som glad PlayStation 1-eier på 90-tallet. Ja. 2000-tallet. Ja. Gleder meg til å spille det igjen. Og Soul Blade. Utrolig kul to-player fighter det også. Med sverd, våpen og sånne ting. Jeg synes det er ganske hurtig. Og mye special moves. Kult spill. Ja. Og siden Christian Hagen er den han er da. En utrolig hyggelig fyr. Ja, ja. Så fikk jeg med en King of Fighters PlayStation 2 nib. Maximum Impact. Utrolig kult. Takk, Christian. Setter veldig stor pris på det. Det er vel det vi endte opp med. Ja. Da har du noen gode ord å si før vi avslutter. Ja, hva skulle det være? Sjekk ut YouTube-en. Til Egil. Megatron ECS. Megatron ECS. Nei, jeg er veldig fornøyd med retrospillmessa i år. Ja. Mye bra folk å se. Jeg sitter med en kjempegod følelse selv. Ja. Jeg synes det var en utrolig bra messe. Bortsett fra akkurat dere som jeg er jævlig misfornøyd med. Ja. Men totalen. Det er veldig bra. Totalen er veldig bra. Vi gleder oss neste år. Ja. Peace. Skal vi ta en swag? Vi får gjøre det. Ja. 1, 2, 3. Swag! Du må ikke klappe. Nei. En av oss må klappe. Ok. Så da tar jeg det nå. Da klapper jeg. Par shoutouts til crewet på retrospillmessen. Ja. Ivar Lobben, jeg synes du gjorde en fantastisk jobb. Du tok tak i enkelte utfordringer som kom underveis, la jeg merke til. Så jeg vil gi en stor kred til deg. Jan Olav, fantastisk bra opplegg.
Små forbedringer hele veien fra i fjor. Det her bare vokser og vokser, blir bare bedre og bedre. Stå på, dere alle sammen gjør en fantastisk jobb. Takk. Ja. Tusen takk. Snakkes neste år. Neste år. Peace.